Ja, jeg ser meg egentlig ferdig med det her Flappy-spillet. Det siste jeg gjorde nu, det var at jeg gikk på internett og letet etter musikk som var gratis som man kunne laste ned. Så på en plass som heter ourmusicbox.com så fant jeg en lydfil som hørtes vel omtrent sånn her ut. Og den lydfilen lastet jeg ned. Så gikk jeg inn i Scratch, trykte jeg på lyder som vi har sett på før, så på lyder inn i lyder, og så hentet jeg lydfilen inn, ser at den ligger her nede, og da tok det ja, et minutt cirka før lydfilen ble konvertert til lydformatet i Scratch, og så merket jeg hele lydfilen, og så tok jeg effekter og lavere, sånn at jeg fikk lavere lyd på musikken. Så vi kan jo høre hvordan det høres ut når spillet starter nå da. Så, sånn virker det Flappy-spillet nå. Jeg prøvde å laste det inn på Scratch Online, men det ble en del, det var en del forskjeller som gjorde at spillet ikke virket så bra der som det gjør på datamaskinen hjemme hos meg da, så jeg får se om jeg får tid til å rette opp sånn at det spillet virker omtrent likadan på Scratch Online som det gjør på Scratch Offline som jeg bruker her. Det var det om Flappy Bird-spillet. Håper det var noe du kan ha bruk for her. Takk for oppmerksomheten.